I never really liked these first months of the year. Honestly, January and February have always felt like the toughest stretch. Once the new year begins, the warmth and coziness of Christmas have long passed, and spring is yet too far away to really look forward to. Where I live, the winters are mostly dark, gray, and wet. What little snow we are blessed with usually vanishes within a day, leaving behind the same dull, lifeless gray that seems to settle over everything. There's always a certain expectation when a new year begins. We make promises to ourselves to be better, eat healthier, stay active. But keeping those promises isn't easy when every day feels like a battle, just to stay warm and catch a glimpse of daylight. 17 grader cirka. Selv om ovnen har vært på full guffe hele natt. Varmere blir det altså ikke. Vi kom hjem for et par dager siden etter å ha vært bortreist over jul og nyttår. Og da var det 5 grader her. Da hadde jo ikke ovnen vært på, men 5 grader er kaldt. Vi bor i en gammel loftsleilighet hvor takene er utrolig dårlig isolert. Så den lille varmen vi klarer å samle opp her, den siger jo rett ut. I tillegg til at vi ligger sånn at nordavinden treffer oss fra 2 sider. Så når det blåser skikkelig, så føles det som det blåser rett gjennom veggen. Men vi har peis da. Så det er hyggelig. Og det hjelper litt. Og de morgenene jeg gjør yoga, så er det jo nesten deilig at det ikke er varmere. For å se noe positivt med det. Det er jo 17 grader perfekt, egentlig. I know I shouldn't complain about the cold here in the southern part of Norway. But it's not really the low temperatures that get to me. It's the absence of the sun's warmth. In a city surrounded by mountains, you either live on the sunny side or the dark side. Well, guess where we are. In the valley where we live, the sun rarely makes an appearance. Only during the brightest time of year does it briefly grace our building, kissing it good morning and good night in the earliest and latest hours of the day. But most of the year, we can only watch from our palace of cold shadow as the sun shines elsewhere. Nå nærmer det seg midten av februar. Og vi har endelig blitt velsignet med en uke med fint vær. Men siden vi bor i en dal hvor sola aldri når på vinterstid, så er jeg på vei ut og opp for å sanke litt sollys og varme. Jeg ser at sola er på tretoppene, så jeg må bare komme meg opp i høyden.
Der er hun. Hei, hei. Jeg snublet over en liten dam. Og den var jo bare så lekker med den isen. Den er jo så klar. Se. Hæ? Nydelig. Ja. Så lekkert. Wow. Nå har jeg gått 1,6 kilometer fra døra mi. Og funnet en kjempefin plass hvor jeg aldri har vært. Men sånn er det når man har et stort fjell rett utenfor huset sitt. Så er det bare å gå en litt annen sti enn det man gjorde forrige gang. Så havner man et helt nytt sted. Og dette var bare helt nydelig. Kontrasten mellom skygge og sol. Fuglene kvitrer jo nesten som om det er vår, men det er kaldt som fy, og frosten ligger godt. Det er sånne dager som det her som gjør at man kommer seg gjennom vinteren. Varm sol, litt fuglekvitter, litt nærkontakt med naturen. Skal ikke mer til. During the toughest time of year, I suppose it's all about finding the little things that give you hope and energy to push through. And those moments become even more precious when you have to fight for them. The funny thing is, when the time finally comes and the sun shines upon our little apartment once more, I'll probably find myself missing the cool embrace of the shadows. So, maybe it's not so bad after all.